I Dale Blikk er vi 11 ansatte pluss lærlinger. Det betyr mye for oss å lære opp nye, dyktige fagarbeidere. Vi tar på oss små og store oppdrag, alt fra Blikkens slagerarbeid på langvarige, omfattende prosjekter, til pipehatter og takrenner på eneboliger. Vi har nylig rehabilitert og skiftet ut taket på Britannia, og i tillegg gir vi til enhver tid aktivitet på mange ulike boligprosjekter og nybygg i regionen. Vi har også en del større næringsbygg, samt at vi har lagt kobbertaket på St. Olav Domkirke. Dette prosjektet ble utført med 80% fagarbeidere og 20% lærlinger, alle ansatte i Dale Blikk. Når du benytter deg av Dale Blikk skal du føle deg trygg på at vi utfører kvalitetsarbeid. Vi som mesterbedrift skal være stolt av den jobben vi gjør.